Jeg har en timing og et blikk og en spillforståelse og en oversikt som minner meg om Nixon, som minner meg om Maradona, som minner meg om Messi. Det kommer en tid, folkens. Det kommer en tid der de store gigantene skal lede oss til greatness. De skal lede oss til titler. De skal lede oss til det allmektige førstedivisjonsmekka. Denne helten kommer fra Norge. Denne helten har vært på kanalen før. Og denne helten er klar for andre sesong av Mission Martin. Åh, jeg er så hype, folkens. Jeg har gledet meg så sykt lenge til det her. Og dere også gledet dere. Så velkommen for andre gang til episode nummer 1 av Mission Martin. Jeg har mye å takke denne karen for. Først og fremst at vi gikk ubeseiret gjennom første divisjon i fjor. Og ikke bare det. Han er start på min YouTube-karriere her i Norge. Altså, Mission Martin var uten tvil min desidert mest populære serie. Alle elsket det og hatet livet sitt når det var ferdig. Men nå, folkens, nå er det tilbake igjen. Så tørk vekk tårene, sleng det vekk, ta på deg Mission Martin-genseren om du har den liggende, og la oss kjøre på med første episode. Og jeg skal love dere nok en heidundrende god sesong av Mission Martin. Jeg klarer ikke det her. Og før vi begynner, folkens, her så har dere min Snapchat. Gjester har spurt om det uendelig mange ganger, så da slår vi på stortrommet liksom to ganger i denne premieren. Vi har Snapchat og Mission Martin premiere. Altså, legg til den koden der, eller så kan du bare skrive inn Randulle og legge til han. Altså, det er ikke verre. Jeg skal ha en veldig forsinket 25.000 abonnenter spesial, så legg til Randulle og vær klar for en annonsering veldig, veldig, veldig snart. Så vi er tilbake igjen. Mission Martin, jeg er så stoka. Altså, jeg har savnet Mission Martin og resten av gjengen nå. Åh, tro meg, vi skal skape nye gode minner. Om dere allerede merker bare hypen bare komme opp gjennom kroppen deres, sleng en like, la oss prøve på en svær... Altså, skal vi gå for, vi går for 3000 likes på første Mission Martin-episode. Vi bare prøver å være helt baluba kalakas i dag, så ser vi hvor langt vi faktisk kan nå. Fordi jeg tror at dere er like gira som dere er. Eller kanskje ikke, fordi jeg er liksom... Jeg er her oppe. Nå starter laget vårt. Det er ikke så veldig bra, altså. Det kunne vært mye bedre. Vi har en del Frenchies der, men jeg merker at det trengs noen oppgraderinger. Benken duger ikke den heller, så hva gjør vi da? Først og fremst så skifter vi formasjonen til den allmektige 4-3-4-formasjonen. Og hva annet trenger vi å gjøre? Jo, vi sier ha det til denne Stoke-spilleren og sier hei til... Boom! Martin Ødegaard! Han er tilbake igjen! Velkommen, Martin! Jeg håper du trives i klubben nok en gang. La oss lede den klubben her til ny storhetsperiode, rett og slett. Martin er for et nydelig syn. Jeg elsker det greiene her. Og ikke bare det, han har gått opp en overall fra 69 til 70, så nå er han endelig over den kneika der. Martin er dobbelt 4 i både svak fot og skill moves. Han har også et venstreslegge uten like, høy middels i arbeidsrate. Og ikke bare det, han har 69 pace, han har 79 dribbling, 51 i skudd, 64 i passninger, og så videre, og så videre. Nå, han er vesentlig billigere i år enn i fjor, det er fordi folk har mistet litt trua på han. Men Martin, vet du hva? Jeg vet at det her kommer til å bli helt magisk. Nå, laget rundt meg er ikke godkjent. Det er derfor vi skal gjøre en endring, og faktisk en formasjonsendring nå i startfasen. Nå, dette er laget vi starter med, og hva tør... Altså, venstrebekken, hvor er venstrebekken, Radule? Jo, han er her. Boom! Paolo Maldini, den legenden som har blitt omskolert fra høyre midtstopper til høyre midtstopper, faktisk, altså. Jeg mente ikke høyre midtstopper. Rettmessig så, han var jo for størsteparten av karrieren sin venstrebekk. Men enn så lenge så er dette laget, det er veldig mange franske spillere. Derfor skal vi prøve å mikse det her opp med litt franske spillere fra La Liga. Og før noen av dere klager, jeg vet det heter La Liga Santander, men jeg klarer ikke vende meg til at det heter noe annet. Nå, dette er det nye laget som jeg forhåpentligvis skal bygge rundt Martin i de neste episodene. Vi kjører fransk-spansk liga, fordi da får alle spillerne kjemi, og vi spiller mye bedre fotball, rett og slett. Så dette er de fremtidige planene. På benken har vi også et par reserver som eventuelt kan komme inn på, sånn som Hernandez, Ensonsi, Sortosa etter han. Men det er i hvert fall planen. Nå, folkens, vi har et par belønninger her som jeg bare skal innkassere med en gang, så åpner vi de etter endt første kamp. Nå, vi skal også endre klubbnavnet til da Mission Martin og MM2D, så da får Mission og Martin og sesong 2. Så det er strålende saker, rett og slett. Dere trodde virkelig at jeg hadde glemt det, dere. Dere trodde at vi skulle droppe Missions i Mission Martin. Tro om igjen. Altså, vi har Missions til å drukne i, og her ser dere de. For et nytt og flott design!
På venstre side er det da informasjon om Martin selv, og under så har det sånn at det er statistikken. Vi har antall kamper, vi har antall mål, og vi har antall assist og divisjonsstatus. Nå tross det faktum at det står 0, så kommer ikke denne til å bli oppgradert før ved en sesong, det vil si endt divisjon. Så når vi eventuelt og etter all sannsynlighet rykker opp til divisjon 9, så blir denne oppgradert til de nåværende statsa. Under så er det pakkene, og pakkene er symboler på åpenbart pakker. Når vi fullfører et mission, uavhengig av hvem det er, så kan vi åpne opp en nåværende spesialpakke, enten om det er en 100k-pakke, 15k-pakke, 25k-pakke, 35k-pakke, og så videre, og så videre. Og det leder meg videre til de faktiske missionene til Mission Martin. Altså, vi har 50 mål med Martin Ødegaard, vi har 50 assist med Martin Ødegaard, 15 mål utenfor 16-meteren, 5 trickshots, 5 ride, signere en 87 pluss rated spiller, vinne første divisjon og vinne 10 titler. Nå, om dere synes dette er enten for lett eller for vanskelig, legg inn det i kommentarfeltet, og i tillegg legg en comments på hva jeg kan ha som andre missions. Det er to felt som står umarkert, de skal dere fylle ut. Nederst står det også prosentvis fremgang, og når den er fylt opp, så er dessverre Mission Martin fullført. Men fortvil ikke, det kommer til å ta en veldig, veldig, veldig god stund. Så da er vi tilbake igjen her på spillerskjermen. Altså, dette er et greit lag til å starte med. Egentlig er det veldig bra, etter min mening. Nå, tingen er at jeg har sett på Project Pyatt av Bazinga, jeg vet ikke om dere har hørt om han en gang, men han har i hvert fall et system der han får premier for å rykke opp, og eventuelle downgrades for å rykke ned, det vil si at han må discarde de tre liksom høyeste rata i en kamp for eksempel, det er jo en stor ulempe. Så om dere vil se premier for det, legg inn det i kommentarfeltet, si for eksempel at jeg får 3 pakker for å rykke opp, 2 pakker for å bli værende, og at jeg må discarde den høyeste rata i den siste kampen jeg spiller i divisjonen hvis jeg rykker ned. Altså, alt opp til dere, dette er en serie der jeg spiller med dere på lag liksom. Nå i dagens episode skal vi spille 2 kamper, om dere kliner til da 3000 likes. Det er veldig ambisiøst, men det er første episode, så jeg tror dere får det til. Så blir det 3 kamper i neste. Det har vært veldig mye informasjon i denne, så beklager for det, men det er første episode, man må informere om ting. På tide å slutte å bable, la oss gå inn i den første kampen i sesong 2 av Mission Martin. Aller første kamp, vi er da inni det, og vi møter opp med det. Det er helt sjukt, altså, hvordan skal vi slå det her? Han har muligens et lag fullt av gullspillere, men har han Martin Ødegaard? Nei, han har ikke det. Sin divisjon er tendensen til å møte mot sånne lag, og så er spilleren rett og slett dritt, så jeg håper at det er tilfellig denne gangen også. Nå, den kamera vinkeren her, den er uakseptabel. Jeg kan ikke spille uten tele. Det er rett og slett obligatorisk. Martin, jeg ser deg. Martin, jeg ser deg. Se, Martin går igjennom en gang da. Skal Martin få det første i serien sin? Det skal han nesten, men det er straffespark muligens. Nei vel. Jeg ville personlig gitt et straffespark på den, men Martin Ødegaard skal slenge den her innover. Skal vi se om det er noen inne i feltet? Det er ikke det. Ok, Martin tar det med seg. En fin liten vending rundt han spilleren der. Skal vi ta og gå igjennom? Se på Martin, nå er han i gang. Nå er han virkelig i gang. Vi tar ballen med oss videre. Eller får et frispark. Ok, Martin holder den ballen fint. Tar og skiler den litt. Vi går igjennom, strålende saker, skyter. Åh, det er nesten det. Nei. Shit, vi slipper inn som det første resultatet i denne serien. Lå i korta, jeg kan ikke gjøre noe med det der. Altså, det er en gullag. Jeg må rett og slett bare skjerpe meg og prøve å komme tilbake igjen. Martin, skal du ta og legge den? Se på han, nå er han i gang, vet du. Norges Pirlo, rett og slett. Skal du ha ballen tilbake igjen da? Nei, vi tar og går innover. Gir den videre igjen. Martin er imellom. Det der er straffespark. Ellers så er det en forbannet offside. Det er så irriterende det. Martin, fin vending. Vi tar den med oss. Fortsetter, la ballen rulle. Se, nå er det liksom tikki-taka-preg over det. Skal vi gå videre? Vi vrir den helt over. Ellers så har vi en amøbe på topp som ikke klarer en dritt. Pause, og vi dominerer faktisk. Vi bare klarer ikke å score, fordi altså, det er brottspillere. De er ikke så forbanna gode, vet du. Martin. Der, vet du. Nå, Martin. Nå kjepper du den på nylig tidspunkt. Vi smelter til. Herregud, for en... Nei, det er ikke greit. Det her er ikke greit i det hele tatt. God tverleggetreff. Og altså, det er en gjeng med møber. Det er en gjeng med løkur, hele gjengen. Martin går fint fra han. Han fortsetter løpet. Han går igjennom. Tar en liten snurr innover. Se på Martin. Nå er han virkelig i gang. Se på Martin Ødegaard. Han legger den i lengste. Og det er nok et stolpetreff. Nei, vet du hva? Nå er jeg ferdig med FIFA. Jeg legger det fra meg. Fint gjort. Martin Ødegaard løser opp. Han gir den til spissen. Og spissen smasher den inn for 1-1. Konge. Det er sist på Martin Ødegaard allerede. Og Rox, jeg tror det er gullspilleren, skårer det første målet for Mission Martin sesong 2. Ok, det der er en klasseskåring. Altså, det der er en goal poachers goal i realiteten. Martin slipper ballen, og Nolan Rox skårer det første målet. Martin Ødegaard til Rox igjen. Rox gjør det fint. Det er faktisk Chevelar, men vi går igjennom Martin Ødegaard. Martin Ødegaard kan drasse til fra lang distanse. Det der er nærme. Takk at tikker. Vi er inn på tilleggstiden. Det er 89. minutt, og vi bryter pent. Vi går innover med ballen. Vi tar den med oss der, ja. Dette er Rox. Rox gir den utover til en eller annen. Vi skyter, og det er nesten goal i sluttminuttene her. Nei, det her er helt krise.
takk Gud for at han har dritt uavgjort i den første kampen. Altså, jeg skal ikke være så altfor påståelig, men jeg tror faktisk at det var samme som i sesongen. Nei, riktig, vi fikk seier i første og tap i andre, det var det det var. Da skal vi prøve å sette en ny standard. Nå skal vi ta uavgjort i den første og vinne den andre, og rett og slett ha en ubeseiret første episode. Martin Ødegaard får man of the match også med en assist og veldig mye involveringer. Legg inn kommentarer om jeg skal ha eksterne premier som resultat av man of the match, flere mål og så videre og så videre. Gjerne ha hjelp av dere. Dere skal hjelpe å forme den serien her sånn som dere ønsker å se den. Altså, det er en serie som dere vil se på, så da må dere være med å bestemme. Statsmessig ligger det åpenbart hos meg. Vi hadde 14 skudd, 7 på mål og 51 ballbesittelse. Hans, ja, relativt svakere stats. Her målet som vi skårte, assisten fra Martin Ødegaard. Det fint i det veggspill. Han spillets tiki taka som han gjør i Real Madrid, vet du. Og får en avslutning, det der rocks. Vårt første mål i sesong 2. Det vil også si at vi har 1 poeng og 9 kamper igjen. Altså, vi skal rykke opp og vi skal vinne titlen, og dere skal være med å bestemme hva premiene er. Men husk, jeg også et menneske, så jeg har ikke liksom sånn der ubegrenset mengde med penger. Forslag som jeg kan legge frem i hvert fall er 1 pakke for å bli værende, 2 pakker for å rykke opp, og 3 pakker for promotion. Folkens, vi har 937 coins og et par pakker som venter på oss i storen. Ikke bare det, vi får sånn formpakke av da belønningene som vi får for å fullføre de verste som manager tasks. Veldig kjekt, i og med at Martin, han går litt fort ned i stamina. Og her har vi ulike elementer som vi kan bruke til å forbedre laget vårt. Vi kommer til å bruke de nå. Det ultimate som vi kan unlocke i og med at vi i level 19 er Eden Hazard. Greier at han spiller jo i PL, så han har jo absolutt null innvirkning på dette laget. Men vi signerer han som en supersub. Velkommen til klubben, Hazard. Vi tar også en futt muntbelønning. Dette et hint til alle sammen. Jeg tror de fleste har fått med seg, men om dere ikke har det, spiss ørene deres. Om dere går til futtkatalogen, tar den her, så får dere 1000 coins. 5 kamper på rad. Nå han her skal vi ha rett inn i laget. Det James Rodriguez. Han får en strong link til Martin Ødegaard, i og med at begge to spiller i Real Madrid. Så velkommen, James. Håper du får et fint opphold. Så bare tar jeg og unlocker resten nå. Altså Royce og sånt. Alle kan bare være supersubs. Og så tar vi det derfra. Nå har jeg sett gjennom hele katalogen. Altså de eneste to jeg ikke gidder å ha er Chay Dunkley og Colley Woodrow. Resten har jeg unlocka som kontrakter, futt muntbelønninger og også spillere. Så her har vi altså de nye korta. Vi har da en Hazard, vi har en Royce, vi har en James Rodriguez, Butlin, Martial, Dele Alli, Bellerin. Og til slutt en Andone som faktisk spiller i Liga Santander. Til slutt så har vi også 399 kontrakter. En av de går da åpenbart til Martin Ødegaard. Og så ser vi hvem to andre spillere som er verdige til det senere i serien. Nå er det på tide med en liten pakkeåpning. Vi har da en bronsepakke, vi har en lånespillerpakke og vi har en sølvkontraktpakke. Altså alle kommer godt med, fordi kontrakter kjekt. Det mange som utløper nå i startfasen. Vi har lånespillerpakker, kan være fra La Liga, hvem vet. Liga Santander, beklager. Vi starter med bronsepakka, det den minst spennende. Forhåpentligvis kan vi få noe fra den spanske ligaen. Vi får i hvert fall en Ringue i starten. Nå jeg kommer bare til å liste han her for å få en eller annen form for belønning. Og han er også belgisk, det ligger an til at Hazard blir månedsspiller i PL. Derfor tror jeg han kan gå for litt coins, vi lister han for 300 coins. Ellers så har vi han her, og han vet jeg går for rundt 200-250, fordi han spiller i den amerikanske ligaen. Det Giovinco-kort, så han kommer til å gå for litt i og med at han er en bronsespiller. Nå har vi lånspillerpakka, jeg aner ikke hva som er liksom regionen for spillere her, men vi får en høyre back, og vi får en fra den spanske ligaen faktisk. Det kommer veldig godt med. Til slutt, folkens, har vi sølvkontraktpakka, og her er det åpenbart, ja. Sølvkontrakter. Folkens, dette er laget enn så lenge. Vi kommer til å gjøre endringer på det. Vi kommer til å putte inn spillere som vi trenger, putte resten på benken, og rett og slett se hva som fungerer best. Som dere så kommer vi opp mot et fullt gullag. Altså, matchmakingen på FIFA har vært elendig de siste årene. Det ikke noe jevnt mellom de to lagene nødvendigvis, så derfor, uavhengig om spilleren vi spiller mot er god eller ikke, så trenger vi et godt lag for å liksom forme rundt Martin da. Nå det slik jeg skal bygge laget mitt. Nå må vi få en La Liga Santander-spiller i keeper-posisjonen, i midtstopper-posisjonen og venstre kant. Helst fransk bak der, så de linker med da høyre siden. Og vi har Lux her, og jeg kommer bare til å signere med en gang, altså. Nei, ok, greit, da signerer vi ikke Lux. Og her har vi et par spillere som eventuelt kan passe inn. Altså, Babin, du ser brei og svær ut og sterk og hele pakka, men du har 36 pace, så jeg er ikke så interessert i det. Vi har Hernandez, og han skal rett inn i stallen. Her har vi en til 500 coins, 7 kontrakter, velkommen til klubben, vær så snill, yes. Vi har 479 coins, vi kan ikke være gjerrig. Vi signerer derfor Pinchy, rett og slett for kjemiårsaker. Forhåpentligvis så kan han gjøre en grei jobb før han eventuelt blir diskard, da. Altså, han er ikke noe god. Han er rett og slett dritt. Han har 68 pace og han er kant. Det er ikke bra. Vi har 279 coins igjen, det vil si at vi må signere en av de gutta her. Vi tar rett og slett, ja, hvem skal vi ta? 23 kontrakter, hint hint, vi signerer han. Kontrakter, jeg drep for det i starten her nå. Nesten 100 kjemi, og uten at jeg visste det, så linker da Pinchy med Andone, noe som svært solid. Altså, begge spillerne dritt, men de får kjemi. Så 94 kjemi, altså 100 kjemi, det skal være innenfor de neste episoder, rett og slett. Men enn så lenge så går vi inn i den siste kampen, og prøver å plukke opp den første trepoengeren i Mission Martin sesong 2. Det laget vi møter på i denne episoden har da akkurat det ønsket meg, et dritt dårlig lag. Vi har Gray på topp, låneversjonen. Han kan eventuelt være en fare, men resten er jo, altså, det er mediocre spillere. Og før vi går inn i denne kampen her, så vil jeg bare si tusen takk, folkens. Tusen takk for at dere er dere. Tusen takk for at dere er legender. Altså, jeg kan ikke takke dere nok. Dere har rett og slett hjulpet meg til å bli,
Altså, forelsket i YouTube og hele pakka der. Dere er fantastiske. Tusen hjertelig takk. Vi har passert 27.000 abonnenter. Når jeg begynte den serien her i fjor, så hadde jeg så vidt 2.000. Jeg tror jeg hadde 1.500. Det er helt sjukt hva som skjer på et jobb, folkens. Runde 2, folkens. Martin Ødegaard starter med et brak, rett og slett. Martin! Åh, det er nesten! Åh, herre mann! Skal vi se her nå, kan Martin løse den floka her? Det kan han så absolutt. Gir den igjennom der. Prøver seg i hvert fall. Kommer igjen, skal vi se. Pinchy finner Ødegaard. Ødegaard tar den med seg innover i banen. Ødegaard går innover, tar en liten finte, fortsetter innover. Det ble muligens litt for mye der. Gray, det er den jeg snakker om, Det er Gray som er den eneste faren her, for den er kjapp som et oljelyn. Da har vi Konfas. Konfas gir den videre til Andone. Andone, skal du gå igjennom her og score med en gang? Da hadde jeg Dona! Altså, jeg beklager. Andone. Æsj, sorry. Jeg skru av videoen, og jeg fortjener ikke at dere ser på lenger. Skal vi se, Martin slenger den innover på hodet til en eller annen. Det er nesten. Kom an da. Vi vinner den. Vi skyter. Å, herregud, for noe skudd. Bra, Martin. Martin tar den med seg. Å, nei, det her er ikke greit. Martin, det her er ikke greit. Skyt da. Martin! Prøv å finne fra den lekende foten igjen nå. Martin, han er i stor form og bare finner golden. Det er det som er greia. Kampen er sånn, altså 0-0-43 på ballen sitt på han. Og ja, 9-5-57. Altså, hadde jeg et gullspiller nå, så hadde jeg ledet sånn 40-0. Med 5 skudd på mål, det er bra, Randulle. Hæ, god matte. Martin, der går det gjennom. Vi skyter med høyre slegga. Og der er den første scoringen til Martin. Åh, det er deilig. Jeg har akkurat snakket av for at han ikke hadde samme skudd. Men det der er med weakfooten sin. Han legger den inn i lengste, og nå er han i gang. Han skårer da en klasseskåring på det 60. minuttet. Vi er 1-0 oppe. Altså, Martin, nydelig mann. Gray er på vei gjennom, og Gray er en veldig god spiller. Det skal jeg simpelthen forsikre dere om. Og der går han faktisk gjennom, og der burde det være 1-1. Og hva er det jeg driver med? Og så er det dab også. Kan vi slutte å dabbe? Åh! Oi! Nei! La meg presisere, han har ikke hatt ett skudd. Og der har vi faktisk tapt en kamp også. Vi har 0 seier enn så lenge. Altså, det er ikke ukjent for meg å starte sånn her. Altså, jeg er ikke skuffet engang. Jeg pleier å starte med tap i starten av serier. Men veldig skuffende er det. Altså, Martin får 8,5 to kamp på rad. Han har spilt veldig bra, men se på spillerne rundt. Altså, de er ikke noe gode. Stats er tale for seg selv. Altså, jeg skulle ikke ha tapt en kamp der. Men, du vet, nordmenn, de reiser seg. Eller egentlig ikke, altså, nordmenn suger fotball. Men, altså, det er besides the point. Tingen er at vi har 1 poeng på 2 kamper. Altså, det er dårlig, men fortvil ikke. Fordi vi kommer tilbake igjen på søndag. Presiserer søndag. Og i morgen blir det en livestream. Livestreamen starter klokka 2 på YouTube, så kom innom da. Det er da episode 3 av Dortmund, og så skal vi igjen spille FIFA på søndag med Mission Martin. Jeg vet enda ikke om jeg skal sette opp et fast system for når Mission Martin kommer ut, men jeg skal i hvert fall prøve å få til noe. Tirsdag, torsdag, søndag-rytme, sånn som vi hadde i fjor. Jeg vet ikke om det blir sånn, men vi ser i hvert fall det an. Det jeg vil av dere er at dere foreslår en rask spiss som vi kan bruke fra Liga Santander. Da til under 1500 coins, og så vil jeg gjerne ha en ny venstrebekk, fordi Maldini forsvinner etter neste kamp. Så folkens, mitt navn er Randulle. Velkommen tilbake til nok en ny sesong av Mission Martin. Beklager for en tråkig start, men som var i fjor også, jeg lover å komme sterkere tilbake igjen. Martin har i hvert fall vært involvert i 2 mål på 2 kamper, noe som jeg synes er veldig respektabelt. Vi må bare bygge et solid lag rundt han. Så folkens, mitt navn det har vært Randulle, ditt navn det har vært en sann legende, og vi snakker.